Mats Reginussen, gratulerer med seieren. Takk for det, takk for det. Den satt langt inn. Den gjorde det. Det var en tett EM-kamp. Jeg synes kanskje vi hakket bedre i første omgangen, og så tar vel start litt mer over etter hvert og har mer banespillet, og uten at det blir sånn veldig store sjanser ut av det, så blir vi spilt litt lavere og ja, får kanskje litt mer rom til å kontre på helt på slutten, og det er jo der det avgjøres da. Så alt i alt er det vel ok fortjent. Dere har første omgangen, men de styrer mye av starten av andre omgangen. I hvert fall blir dere litt redd for å gå fremover i andre omgangen. Jeg tror kanskje heller det koster mye krefter da. I første omgang så jager vi mye dem bakover, og vi står høyt på dem, og det koster mye krefter. Man må grave litt dypt for det, og så får vi kanskje litt kjenne på det i starten av andre gangen, at kreftene begynner litt å ebbe ut, og vi må rett og slett justere oss litt. Samtidig som jeg tror at de kanskje gjør litt justeringer dem også, uten at jeg helt vet hva de gjorde, men det føltes i hvert fall sånn. Var det tunge spilleforhold ut på her? Nei, det var super spilleforhold i dag. Litt sånn vått i gresset, da er denne banen faktisk veldig bra. Det er verre når det er 20 grader og sol. Da lugger det mer. Så du er glad for at det ble regn? Ja, jeg er glad i regn og sne og alt av skitvær. Så bare kom med det. Det ble matchvinnerskåring på deg 3-4 minutter for slutt. Kan du fortelle om situasjonen? Ja, det er vel Alexander Fosnes som krangler med seg en ball og får slopp igjen av til Kim Riksvold, og så er det et fantastisk innlegg, og gambler bare egentlig på å gå midt mellom stopperne og ja, åpner seg opp et rom, og da var det veldig enkelt å sette den i mål. Både Håkon Oppdal og startforsvaret står og veier på offside. Hva du tror om situasjonen? Kunne det være offside? Det kunne det nok. Det er vanskelig å si, for jeg har ikke oversikt av selv, men det er nok lettere for alle som sitter rundt eller sitter på tribunen og ser. Så jeg var usikker, jeg måtte snu meg et par ganger til linjedommen og se, men han dømte den i våres favør, så får vi se på bildene etterpå om det var rett. Det legger vel ikke noe demping på jubelen og seieren? Nei, uansett hva vi finner ut at det var, så tror jeg ikke målet blir hverken annullert i ettertid, eller at det gjør meg noe. Så det var en fin følelse å avgjøre selvfølgelig på slutten. Det er sånne her kamper man må dra i land hvis man skal være opp igjen. Det blir ingen mål på angrepsspillerne til Ranheim i dag. Da må du til som en midtbanespiller og fra nord. Ja, nei, det er klart man må fylle inn når de andre guttene ikke setter. Nå har vi nå hatt Mikke som har gjort det fantastisk i starten og har satt de største sjansene sine. Så jeg er fornøyd med de guttene der også. Men det er klart det er greit at vi har andre som kan komme opp og avgjøre også. Og det er artig for deg personlig å bli matchvinner mot start. Det er absolutt artig. Det må jeg innrømme. Serieåpningen til Ranheim har jo vært glimrende. Selv om dere ikke bryr dere noe om det, så er dere på opprykksplass nå på andre plass. Et poeng bak Bodø Glimt som tydeligvis var noe mot Florø. Hvordan vil du oppsummere serieåpningen? Nei, det er som du sier, det har vært en god åpning av oss, og det er kanskje ikke bare resultatene heller som har vært bra. Jeg synes vi har utviklet oss fra tidligere år, og vi har et mer, flere strenger å spille på offensivt. Vi har vært solid defensivt og sluppet til lite mål. Kanskje skåret litt lite mål også, men akkurat nå så føler jeg at vi er en bra flyt. Så får vi se om vi klarer å holde den så lenge som mulig, og forhåpentligvis så har vi et relativt bra bunnivå også, sånn at vi klarer å slå fra oss på dårlige dager. Med sånne resultat og til tidligvis godt spill, så blir det noen forventninger til Ranheim? Nei, snart, jeg vet ikke om det er så mye. Altså, jeg har vært i Ranheim en stund, og jeg tror kanskje ikke det er den klubben med det største presset på spillene. Det er vel kanskje heller Start, Bodø Glimt og de klubbene der som det forventes ting av. Her er det nå en eller annen kar som kommer inn om trening og snakker litt om at vi skal opp til høyere divisjoner, men jeg tror vi skal klare å holde beina ganske bra plantet på banken uten store problemer.
Nå snakker du Ranheim litt ned, men Ranheim har jo stort sett kjempet om kvalik i hvert fall nesten hvert år siden man rykket opp for noen år siden. Det sant, jeg prøver ikke å snakke hvordan jeg bare tror ikke at det så mye forventninger utenfra på at vi skal gjøre det. Vi kjenner i hvert fall ikke på det vi, men at vi skal være og kjempe om en kvalik, det helt klart et mål. Og det noe jeg tror et realistisk mål ut fra hvordan vi har gjort det tidligere, og hvilken mannskap og hvordan vi opptrer akkurat nå. Så får vi se når vi kommer oss enda lenger, hvordan vi ser ut da. Starter ikke ned fra tippeligaen i fjor, og antageligvis en av de sterkeste motstanderne i første divisjon. Hvordan vurderer du startlaget? Nei, altså det er klart det er mye bra spillere der, og det er et solid lag. De har gjort det bra, dem også i åpningen, og de er litt kanskje som oss, de har lyst til å spille fotballkamp, og det er ikke alle i Obos-ligaen som har lyst til det. Vi har vært et mer direkte lag tidligere også, så vi vet hva det handler om. Man møter litt av hvert, sånn at jeg tror nok Start kommer til å være med helt der oppe ganske lenge, og så får vi ta dem på oppløpssiden. Så nå sier du at Ranheim tar Start til slutt? Ja, det var mye spekulasjon her, men hvis du har lyst til å dra det dit, så får du bare... Jeg tror ikke vi tenker så langt frem. Det er kanskje det. Vi prøver å holde oss her i nuet, så ser vi på det. Tusen takk, lykke til videre. Takk skal du ha.